Jeg synes det en flott tradisjon at også under kraftfestivalen kan ha konsert her i kirken. Og med Askim Gospel her, så barnegospel, så er det jo en fin kveld. Jeg har hørt også at musikken du synger her er lokalt skrevet, så det synes jeg er veldig bra. Jeg skal ikke synge, det var noen som sa det i åpningen der, men jeg skal love det også, at ikke jeg skal synge. Men jeg vet jo det at jeg er 30 år dette koret, da må jeg jo si at de holder seg veldig godt da. Jeg kan ikke skjønne at jeg lurer på om det er litt lurig her, om jeg er 30 år det her, men koret er nok 30 år. Du er 30. Jeg er litt over 30. Det går bra, men så når man kommer et sånt 30-årslag, så må man jo ha med seg en presang. Og da på PC-en min på dette er det, på en måte så er det den første i verden. For denne er bak på PC-en min nå på fredag. Så jeg lurte på hvordan jeg skulle få med meg noe, og da har jeg lagt en liten sjekk på 5000 kroner som jeg da har bevilget om fredag. Og den er lagt på min PC som den første i sitt slag. Så jeg vet ikke hvem som tar imot den, men så er det jo Anders. Ta den. Jeg håper at vi får komme igjennom 30 år til, kanskje om 20, da blir det et veldig fint jubileum. Da er du fortsatt 30 år, og jeg er fortsatt 20 år. Tusen takk. Tusen takk skal du ha. Det er godt å være i en kommune hvor, sånn som vi opplever det, bredden av politiske partier gir god støtte og backing til all frivillig kulturell virksomhet og religiøs virksomhet. Så det holder på sånne hyggelige anledninger som dette, men også på det vi mottar årlig som kompensasjon og tillegg i forhold til å hente inn medlemskontingent. Så det er godt å drive barne- og ungdomsarbeid i Askim. Så vi har gode politikere, og det er vi takknemlige for. Så tusen takk til deg, Trygve, for både penger og hyggelig hilsen. Har vi ikke vært flinke, eller? Og jeg glemte jo å si da at vi synger oss gjennom fra sang 1 til sang 10 av CD-en Vakkert, som vi ga ut nå i våres, med produsent Ole Bøhre og med låtskrivere her lokalt, alle med tilknytning til koret. Og den går an å få kjøpt ute. Kjempetilbud, det er 1 for 200, 5 for 1000. Kan du få kjøpt der ute etterpå. Yes. Da kommer en trosbekjennelse, så følg med på tekstene, hør på engasjementet, lev dere inn i det. Dette er gudstjeneste, dette er ikke konsert her, så dere tar del. Om ikke dere tør å hoppe, noen tørte de her fremme, altså. Det er en veldig god start. Så kan dere hoppe inn i dere. Ok? Yes, kjør på, Tina.